og cola som er tilbudet. Det er pøls og cola eller solskinsbolle og cola. Det er det som står på plakaten. Nei, det er ikke det som står på plakaten. Det står spesialtilbud. Ved kjøp av pølsebrød følger gratis solskinsbolle og cola. Ikke lag noe bråk nå, hold brillene. Spesialtilbud. Ved kjøp av pøls eller... Nei, ut! Nei, hva faen er du driver på med en dumme feite gris? Oi, William. Ikke rød! For å snill nå! For å snill da, William! Hva er det der? Kan du dra på elgjakt, William? Skal du ikke slappe av og jakte? Jo, men om ikke jeg får noe elg i år, så blir jeg sur, altså. Da blir jeg helvete skrinatt. Det er sikkert og visst. Ja, men hold brillene. Det er ikke så enkelt at vi bare kan bestemme oss for å få en elg, sjø. Vi må arbeide litt for det også. Hei med meg storviltriffa til bestefar min. Riffa skuten storvilt med nede i Afrika. Jeg skal ha meg en elg, og den elgen skal jeg spytte meg ta. Legg ned med storviltriffa til bestefar. Kanskje du skulle... Kanskje vi skulle drikke litt mindre? Si at jeg ikke får elg for at jeg drikker for mye. Nei, det var ikke det de mente. Vi får ikke elg på grunn av alle amatørene på fjellet. De vaser rundt og skremmer elgen. Det var ikke sånn før. Det var ikke noe rette pakkestander opp her. Å, se drilla! Motorsykla! Samme på motorsykla, hold brillen. Samme på motorsykla. Ja, ja. Vi får kjøre på. Ja, da er det mye.